Hei, jeg heter André Heggø, 16 år, kom fra Høyanger og går på NTG Sykkel Bærum. Mine beste prestasjoner så langt to etappseire i Tour de Himmelfart, to sølv fra ungdomsmesterskap i år og en etappseier i U6 i Sverige. Mitt forbilde Greg van Avermaet, for jeg liker måten han sykler på, og ja, han er bedre. Han er rå. Min heiagjeng foreldrene mine, fordi at de kjører meg rundt på forskjellige løp, og de betaler sykkel og alt etter det. Målet mitt for fremtiden VM i Bergen 2017, og å komme inn på et kontinentallag etter juli.